Når du deler en glede blir den større. Når du deler et smil blir det to. Når du deler en latter blir den bedre. Når vi deler en kake blir den dobbelt så god. Det gode blir bedre når det deles. Det tomme blir lettere når vi er flere. En sorg blir mindre mellom denne. En viske gråtere når mange ler. Når du deler en glede blir den større. Når du deler et smil blir det to. Når vi deler en latter blir den bedre. Når vi deler en kake blir den dobbelt så god. Det gode blir bedre når det deles. Det tomme blir lettere men når vi er fler. En sorg blir mindre mellom sender. En viske gråtere når mange ler. Hjertelig velkommen. Det var hyggelig at dere kunne komme. Ja, var ikke det? Koselig å være her. Jeg synes det var veldig hyggelig. Det var så koselig fordi vi var på reprise i dag, og så fikk vi være live nå. Ja, det var flott. Du, Max Mekker, du bruker øya dine godt, det kan jeg se. Ja. Du ser vel alt? Jeg ser alt. Alt som skjer. Og så har du så stor nese, du lukter vel alt også? Jeg lukter godt. Bestandig? Jeg kjenner det. Ja. Han føler, han sanser. Han sanser. Dere kan ikke dere... Er alle sansene i behold? Ja. Kan ikke dere en flott sang om sansene? Jo. Kan ikke dere... Sansesangen? Skal vi ta det? Sansesangen, ja. Skal vi ta en sansesang? Ja, er det greit, Max Mekker? Ja, det er greit. Ja, flott. Flott. Da synger vi det. Du kan, du, Alfa. Det er du som begynner. Ja, kom igjen. Er du klare, gutter og jenter? Å, jo, det var den vi sier. Den er det. Ses i gang. Hva kan skjelne rødt ifra blått? Og sola i det høye? Hva kan si om bildet er flott? Jo, da det er øye. Hva kan skjelne sukker fra salt? Og få de kål fra kakene? Hvordan kjenner du tunga på alt? Jo, da tunga smaker. Hva blir glad når du skal få mat og ikke er for kresen? Kjenner duft fra gryter og fat? Jo da, de er nesen. Når du står forsiktig på land i badetøy og nøler, vaier tåa dyppet i vann. Jo, at tåa føler. Det er fint å synge en sang om alt som vi kan gjøre. Hva kan høre lyder og klang? Jo da, det er kling, kling, øre. Dere vet jo hvorfor vi har denne aksjonen. Det er jo til inntekt for de som kanskje ikke har alle sansene i behold. Ja. Men man kan jo godt leve veldig fint uten en av dem. Eller uten to, for den saks skyld. Ja. Men det er klart at du med den digre nesa di... Ja, han lukter opp det flere ganger. Vet dere hva... Du vet at vi snakket med Alfa og Bjarne før i dag? Ja. Og vet dere hva de fant på? Nei. Har du hørt det, Tidemann? Nei, jeg har ikke hørt noe. Har du ikke fortalt deg noe? Nei. Ikke om lua engang? Lua? Ja. Hvilken lue? Da må du snakke med de to der. Hva for noe med lue? Jo, hør hva de har foreslått. Hva er dette for noe? Det var egentlig de årene som... Hva? Vi har planlagt at det skal være auksjon. Ja, det vet vi. Ja, men det synes jeg er fint. Vi kunne ikke akkurat selge stasjonen. Nei, og så hadde vi så lyst til å være med. Ja, men vi er det selge nå. Ja, og da fant vi på noe lite. Ja, og så har vi planlagt noe. Noe som sitter høyt. Og på et hode. Ja. Ditt hode og din mann. Hva? Ja, det er flua di. Ja, det er flua di.
skal det autorere bort lua mi? Ja, det var lurt. Ja. Det var kjempe. Ja, ja, men det synes jeg var en god... Ja, det synes jeg var fint. Ja, jeg synes det er jo ikke det. Ja, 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 ja. Kjempe lurt, synes jeg. Ja. Det var godt det ikke var lua mi. Ja. Det er så stor, det. Ja, men det synes jeg var en god idé. Flott. Det er sikkert veldig mange som vil by på, og nå skal dere få lov til å signere på den. Skal vi gjøre det? Ja, skal dere gjøre det? Kan vi også fortelle dere her nå at vi har en liten kar her, som gjerne vil hilse på dere. Vi signerer på. Anders, kan du komme i? Det Anders Larsen. Og du, vi vet at du har lyst til å snakke litt med sesamgjengen. Kanskje dere kommer hit? Kan ikke dere komme hit bort? Kan du komme hit? Ja. Hei, Anders. Hei. Anders. Når jeg først her, så vil jeg gjerne spørre dere om noe. Først nok smykker, da. Takk. At, hvor har du fått mekkeferdighetene dine fra? Mekkeferdighetene jeg har i fingeren. Ja. Har jeg lært det på sånn kurs hos O. Tidemanns skole for mekanikere med lange grønne nesel? Ja, og så kan jeg spørre O. Tidemann. Ja. Hvor i Norge ligger Sjøsom stasjon? Du, den ligger like utenfor Oslo, på et sted som heter Lørnskog. Mm. Oppe i Romerike, der ligger Sjøsom stasjon. Ja, der er det veldig mange som kommer og besøker nesten hver eneste dag. Så da får du komme også. Kan ikke du komme og se på sted? Jo, gjerne. Det, vi inviterer deg. Nå har han en invitasjon. Nå har du en invitasjon. Nå kommer du på besøkelsesinstasjon. Men Anders har med seg noe til innsamlingsaksjonen han også. Han har et dikt som han har lyst til å gi til alle oss. Og det Anders sin gave til TV-aksjonen. Kjære bror og søster, jeg kan ikke gi deg et nytt liv. Like lite som jeg selv kan få et nytt liv. Min drøm er at vi kan være med og gi ditt liv nytt innhold, slik at du kan være et helt og selvstendig menneske, med egne muligheter og færrest mulige begrensninger. Min drøm er at du en dag skal ha virkelig muligheten til å føle at dagen er din, og at det er du selv som rår over den, som det står om i det diktet jeg nå skal lese. Dagen i dag er en merkelig dag. Den er din. Dagen i går slapp deg ut av hendene. Den kan ikke få annet innhold enn du har gitt den. Dagen i morgen har du ikke noe løft på. Du vet ikke om du kan regne med å råde over den. Men dagen i dag er den eneste du kan være sikker på. Den kan du fylle med hva du vil, men nytt deg av det. I dag skal du gledes menneske. I dag kan du hjelpe en annen. I dag kan du leve slik at noen i kveld er glad å være til. Dagen i dag er en betydningsfull dag. Den er din. Ja, bra! Ja, det var fint.